Hei! Mitt navn Paul Berg Svenungsen, og jeg har skrevet en bok jeg gjerne vil presentere for deg. I disse tider så er det imidlertid det vanskelig å gjøre ute i den fysiske verden, og derfor har jeg valgt å gjøre det fra mitt lille hjemmekontor. Boka jeg har skrevet heter En kort introduksjon til korstogene. Det er en bok som ser på korstogene i middelalderen som et historisk fenomen. Boka inngår i Cappelen Damms nye serie En kort introduksjon til, og er derfor en kort og tilgjengelig oversikt om korstogene på under 200 sider. Boka bygger på den aller nyeste forskningslitteraturen, både nasjonalt og internasjonalt. Dessuten så er det også da en av svært få oversiktsverk om korstog på norsk. Men hvem er så jeg til å skrive denne boka? Vel, mitt navn er som sagt Paul Berg Svenungsen, og jeg er utdannet middelalderhistoriker fra Universitetet i Bergen. Her har jeg blant annet forsket på forbindelsene mellom korstogene i middelalderen og forbindelsene til det norske riket. I dag så jobber jeg som førsteamanuensis i historie i Sogndal ved Høgskolen på Vestlandet. Stone og Pau! La meg kort presentere litt om bokas struktur og oppbygning. Boka er delt inn i 5 hovedkapitler, som samlet sett da forsøker å gi et bilde på hva korstogene var og hva de eventuelt ikke var i middelalderen. I det første kapitlet så ser jeg litt nærmere på hva ulike historikere har ment om fenomenet, og stiller kort og godt spørsmålet, hva var korstogene? I kapittel 2 ser vi nærmere på fenomenet i tid og rom, mens kapittel 3 fokuserer på aktørene, altså hvem var det som deltok på et korstog. I det fjerde kapitlet er fokuset på organiseringen, og kort og godt da, hvordan foregikk et korstog? Her fokuserer jeg på faktorer som både rekruttering, finansiering, men også ulike logistiske utfordringer. I det femte og siste kapitlet er fokuset på korstognes resepsjonshistorie. Altså, hvilken rolle har korstogene spilt etter middelalderen? Her kommer vi da inn på fenomenet om historiebruk og misbruk. Med et såpass komplekst og langvarig fenomen som korstogene, så tilsier det at vi ikke rekker å gå like dypt i alle problemstillinger i løpet av 200 sider. For å kompensere for det, er hvert kapittel utstyrt med en egen bolk som heter «Vil du lese mer?». Her finner du relevant informasjon om ulike kilder og sekundærlitteratur om en rekke ulike temaer. I tillegg så er også boka rikt illustrert av ulike kart og illustrasjoner. Dersom du ønsker å vite mer om boka, så kan du gå inn på internett på cappelendam.no. Her vil du finne relevant informasjon om boka, og du kan også lese et lite utdrag av innholdsfortegnelsen og innledningen. Ja, samlet sett så håper jeg nå at jeg har klart å pirre nysgjerrigheten din litt, og at du har lyst til å lese mer om korstogene. Og derfor vil jeg bare si, løp og kjøp!